Det er ikke så ofte at et hekletøy kan hjelpe deg med å forstå nyheteren, men det kan det her. For jeg har nemlig heklet smittetallet, R-tallet som vi leser om i avisene. R-tallet kan være både over og under 1, og det forteller oss hvor smittsom en sykdom er. R står for reproduksjon. Hvis R er 1, så betyr det at 1 smittet person i gjennomsnitt smitter 1 ny. Hvis R-tallet er 2, så vil hver smittet person smitte 2 nye, og hvis R-tallet er 3, så smittes, ganske riktig, 3 nye, og så videre. Og den lappen som jeg har her nå, den viser antall smittet over 9 runder med smitte når smittetallet er 1. La oss kalle det uka. Vi starter med 10 her, og neste uke er det 10, neste uke er det 10. Fortsetter i all evighet med det. En sykdom med et smittetall på 1 forsvinner altså ikke. Det vil alltid være like mange som er syk. Men et samfunn som klarer å håndtere antallet syke i dag, de klarer faktisk å håndtere det neste år også. Så har jeg heklet smittetall som er mindre enn 1. Her har vi 0,9. Når R er mindre enn 1, så blir det færre og færre syke, ser du. Her vil 10 syke gi 9 syke i neste smitterunde. Og etter 9 runder, de samme 9 rundene her også, så har vi bare 4 nye smittetilfeller. Det er ganske fint. Og jo mindre smittetallet er, jo fortere dør sykdommen ut. Her har vi en R på 0,8, og det betyr altså at 10 syke gir 8 syke i neste runde. Og etter 9 runder med smitte, så er det faktisk bare 1 nytt smittetilfelle. Og med en R på 0,5, så vil smitten halveres i hver runde, og allerede etter 6 runder med smitte, så har vi ingen nye smitter. Sånn vil vi ha det. Men med koronaviruset så er det dessverre ikke sånn. Det er oftest sånn at R er større enn 1, og da ser det sånn ut. Her har vi 1,1. Det er ikke så veldig mye større enn 1, men da ser vi at 10 smitta gir 11 i neste runde, og det blir flere og flere som er smitta i samfunnet. Med en R på 1,2 så vil 10 smitta gi 12 i neste runde, og med en R på 1,5 så begynner ting å bryte sammen. Ser? Til og med hekletøyet er helt sånn bøyelig og vanskelig å se hvor mange det er faktisk. Når R er 1,5, så vil 10 smitta altså gi 15 nye, og det er ganske lett å se at dette blir en epidemi ganske fort. Men enda større R enn 1,5 gir oss enda større problemer. Her har vi et smittetall på 2. Hvis R er 2, så dobles antallet i hver runde, og epidemien vokser nærmest som en kreftsvulst. Se her, i 9 runder med smitte etter de 10 første her, se om vi finner de 10 første innerst, der er dem, så har vi altså fått 2560 nye smittetilfeller i den siste generasjonen her. Viruset SARS-CoV-2, som det heter, har blitt beregnet til å ha et smittetall på over 2, kanskje så mye som 6, hvis vi ikke gjør noe for å stoppe det. Jeg har ikke heklet et smittetall på 6, men jeg har heklet sånn som det ser ut hvis R bare er litt større enn 2, hvis R blir 2,5. Nå ser dere jo hvor voldsomt det blir med et smittetall på 2, og hvis R bare blir litt større, altså 2,5, så blir det nærmest helt grotesk. Se her. Nå er det sånn at etter 9 runder med smitte, så er det ikke lenger 2560 nye smitter, sånn som vi har med R er lik 2. Neida, med R er lik 2,5, så har de 10 første, fordi det er faktisk 10 stykker inni her også. Kan bare ikke vise det frem, for da sprenger hele hekletøyet her. Og da har de 10 blitt til 15.259 nye tilfeller. Og inni den haugen her med smitta, så er det altså garantert noen som ikke har helse til å overleve, og så kommer til å dø hvis de blir smitta. Og husk nå at det her var da et smittetall på 2,5, mens koronaviruset i virkeligheten kanskje egentlig har et smittetall som er så høyt som 6, hvis ikke vi gjør noe for å stoppe det. Så dette her må vi faktisk gjøre noe med. Sånn kan vi ikke ha det. Vi er nødt til å vaske hendene, vi er nødt til å holde avstand, kan ikke hoste på folk. Vi må gjøre sånne enkle ting som vi får beskjed om, for da kan vi få ned smittetallet. Fra 2,5, kanskje ned til 2, eller kanskje ned til 1,5, eller kanskje 1,2, 1,1, og aller helst 1 og under 1. Da kan vi kanskje holde smittetallet i sjakk inntil en vaksine blir klar.